Hallo! Dette her var Pangea for mange, mange millioner år siden. Kontinentplatene flytter på seg noen centimeter for hvert år. Og fortsatt, noen ganger nå i dag, så flytter de på seg. De kan flytte litt på seg, røre litt på seg, flytte litt på seg. Ikke sant? Når kontinentplatene krasjer og gnisser mot hverandre, så blir det dannet jordskjelv. Hva er det som skjer? Det er fallende bygninger. Hjelp meg! Når kontinentplatene gnisser mot hverandre og begynner å gå oppover, blir det dannet et fjell. Sånn som dette fjellet her. Kontinentplatene rører det altså på seg, og det kan føre til naturkatastrofer. Ha det bra! Nei. Dette er kontinentene som sakte men sikkert hvert år beveger seg fra hverandre. Og løpet av millionervis av år så er de helt bort fra hverandre omtrent. Så har vi jordplatene. Når de gnisser mot hverandre, så skaper de jordskjelv. Ved at de bare treffer sånn. Men også i løpet av millioner seg om, når de treffer andre, så bare bølger de opp, så blir de fjell. Sånn. Høye fjell. Det er sånn alle de høye fjellene i verden er blitt lagd. Sånn skjer det. Men de kan også skape vulkaner, ved at de treffer andre, og så går de nedover, så lager de pøl. I jordoverflaten, og så kommer magmaen opp, så blir det vulkanutbrudd. Og så lager de tsunamier og sånn. Ved at under vann så gnisser de mot hverandre og lager svære bølger. Og så blir mange land... De blir utryddet, ikke utryddet, men de blir... De får store skader fra disse naturlige... Dette er Pangea. Dette er Australia, India, Antarktika, Afrika, Sør-Amerika, Nord-Amerika, noen øyer. Det er sikkert øyene utenfor Kanada. Og Eurasia. Dette her var da Pangea for over flere hundre millioner år siden. Og etter hvert som jorda begynte å dannes, og av at det begynte å bli masse bevegelse under jordskorpa, så begynte ting å spre seg. Sånn cirka som det her. Og så ble det til slutt mindre. Mindre og sånn bevegelse. Men det beveger seg enda. Og det sprekkene mellom steinene her, så kan det for eksempel forestille seg for vann. Og for eksempel jordskjelv. Noen steder her kan det skje masse jordskjelv. For eksempel her. Her kan det kanskje bevege seg litt. Så kan den også bevege seg til en annen enn etter veldig lang stund. Hvis det skjer jordskjelv på et lengre sted. Og så, for eksempel to av flater da, som de her. Hvis de beveger seg mye sammen, så kan det plutselig lage en sprekk som da kan bli til en vulkan. Og en vulkan kan da lages til, kan da sprute masse mat på meg som da Som da blir omdannet til stein, og da kan lage for eksempel en øy. Dette er Pangea for over 200 millioner år siden. Det betyr at alle kontinentene er samlet på ett sted. Og etter mange millioner år så flyttet de seg og forandret seg til sånn det er i dag. Her ser vi to jordskorpeplater som krasjer i hverandre. Og danner et fjell. Vi skal bestige Mount Everest!
jordskorpeplater som krasjer i hverandre og gnisser mot hverandre, og da blir det jordskjelv.